Jeg har blitt starstruck for første gang siden 2013 da jeg møtte Britney Spears. Jeg har nemlig møtt Kevin fra Julekongen. Se på det. Åh, oh, Christmas King. Det var snart jul. Jul? Vetle, hvor gammel var du da du spilte den Julekongen? Jeg var 11, og så ble jeg 12 i løpet av innspillingen. Ja. Og nå har du blitt? Nå er jeg 18. Jeg synes det helt sjukt at du er 18. Jeg blir jo veldig sånn starstruck av å møte deg, litt merkelig. Hvor liksom gjenkjent ble du etterpå? Det har vært en del folk som kommer bort på gata. Det er jo da mest småbarn eller foreldre. Og så er det jo da klassekammerater som kommenterer det. Hva sier småbarn? Enten så snakker de på avstand, eller så kommer de bort og spør om å få ta et bilde. Er det noen som ikke skjønner at du ikke er Kevin? Ja, for så vidt. Det er noen som lurer på om jeg på en måte fortsatt er Kevin, ja. Og det er du ikke? Nei, det er jeg jo ikke. Hva gjør du nå? Nå spiller jeg amerikansk fotball, står på snowboard, og så går jeg i skole og begynner å jobbe. Hvordan er det for deg liksom, å se på Julekongen nå? Jeg prøver jo å unngå å se det, og jeg angrer jo ikke på noen som helst måte på at jeg var med. Men samtidig så er det ikke noe jeg velger nå å sitte og se på, fordi at jeg tenker jo at det er flaut, på en måte. Det var Vetle det, som spiller Kevin i Julekongen. Jeg sa Kevin fra Julekongen, og det er fordi den heter Kevin Julekongen. Og i mitt hode så er det som skjer i Julekongen, det er på ekte. Han er så søt! Jeg vet det! Men Vegard, hvorfor er det sånn at vi som jo faktisk er voksne menn, du er 22, jeg er 32, vi sitter og ser på Julekongen og andre kalenderserier? Altså, det er altså, grunnmuren i juletiden. Så er det Christmas calendars, som du ser, som du elsker, finner din favoritt, ser på det, elsker det. Jeg stod opp her om dagen, for eksempel, rett på, setter på julesvingen, så med en gang jeg bare hører den der, Rett i gråt, julestemning, takknemlig for alt, takknemlig for familie, og tak og brode. Det, for det minner om barndom, det er nostalgi, det er tida da man ikke hadde angst, ikke noe var vanskelig, og man blir ren i sjela. Alt var så lett! Vi er veldig fan av julekalender, og måtte det aldri slutte, NRK. Kjør på med en koselig julekalender forresten. Kjør på, ja.